Sykkeltur med Tor Hushovd er en av aktivitetene som gjør Rema 1000 meget synlig i år. Arrangementet samler hele familier og har blitt mye større enn noen kunne drømme om på forhånd. Så bra som det her, det hadde vi ikke drømt om, men det er artig. Vira var veldig positiv til at det kom mye folk, men jeg var litt skeptisk, for jeg tenkte, ja, folk er jo litt sånn, jeg må liksom dra litt folk ut av stolen for å komme på arrangementer. Det har jeg opplevd av erfaring, men når han og Rema drar på, så blir det bare opplevd. I år besøkes 6 regioner, men fortvil ikke, sykkelturen ruller videre også neste år. Vi har jo 12 regioner, som neste år igjen blir 14, og vi skal jo besøke alle regionene som får seg et eget sykkelritt. Så vi skal både i Tromsø og Bodø og flere plasser neste år. Rema 1000 Region Oslo var i år for første gang hovedsponsor for barnefestivalen Miniøya. Et samarbeid alle parter var fornøyde med, og et arrangement Rema mener er midt i blinken. Når vi har tatt en liten oppsummering her, så ser vi at dette her ønsker vi å være med på fremover. Et annet arrangement som Rema er involvert i år er gratis sjøkamp for 200 barn og unge. Da påmeldingen til Rema 1000 sjøkamp åpna i april, tok det helt av. Vi skulle jo bare prøve en pilot med sjøkampen. Alle plassene revet bort, og det var vel over 2-3 tusen som holdt på å ringe samtidig for å få de plassene. Det er jo igjen barn som skal få være med å lære seg om sjøvettregler, og ikke minst ha det artig i sjøen, så skal de lære seg å lage mat. Rema 1000 har i år avsluttet sponsorsamarbeidet med blant annet Rosenborg Ballklubb og Byåsen Håndball. I stedet brukes det altså ressurser på aktiviteter for barnefamiliene. For det første så har vi jo mye folk i Rema som har masse gode ideer og masse energi, og som har lyst til å være ute og snakke med kundene sine. Og så tror jeg det har vært sånn helt siden Ole Reitan startet i 1948, at det handler faktisk om å kjenne folk. Vi føler at merkevaren Rema 1000 og logoen Rema 1000 er kjent for alle som bor i Norge. Og driver min folk på de bokstavene og tallene hele tiden, tror jeg, har liten nytte, men det å prøve å være til stede i folks sitt liv, der de er, i lokalsamfunnet, om det er i korpsbevegelsen, eller om det er sommercamp, eller om det er på sykkelset, eller om det er i samarbeid med Pøbelprosjektet, uansett hva det er, så er vi med å røre ved noen sitt liv.